Oh, en dag til turnéen starter. Jeg ganske stressa. Jeg sendte de siste plakatene i dag. Hva har jeg gjort i dag? Jeg vet ikke hva jeg har gjort. Jeg har gjort mye. Men nå går det. Nå. Nå kan jeg roe ned. Kveld, slapp av, se en film. Vi går helt ned. Det er jo bare en del av det. Du kan liksom ikke bare ferdig rundt som et sånt lite pisspenn fra en pitteliten by i Nord-Norge og skal forvente at vi har liksom stjernestatus dit vi kommer og at vi skal bli så bra oppfartet og ha det så bra hele tiden. Så vi er ganske innstillt på det da. Nei, ingenting går galt. Alt kommer til å gå bra. Alt har en tendens til å ordne seg for oss. Syv personer i en 8-seter. Når vi river ut det ene setet for å få plass til utstyret vårt. Det skjer en masse dumme ting på det greiene her. Ja, men det er jo artig. Ja, det er artig for dere, ja. Ja, hva er det mindre at alt dumt som skjer skjer bare? Ja, det er mye uflaks. Nei, men når det skjer noe dumt med dem, for eksempel, når det skjer noe, så skal jeg si... Fire håndelig å peke på. Det er gøy å kunne spille låter fra en plate vi faktisk gjør uten. Det blir veldig bra. Og vi har... Jeg har øvd en del i det siste, og det har sett som det skal. Fredagen 13. Et turnésugent band. Det kommer til å gi alt. Vi er så gira nå at denne uka har vi bare gått og trippet. Nei, han har ikke laget mye fin musikk, han lager mye bra revolteriff og greier og greier. Men så kommer han med denne... Sopp gjennomførte... Nei, gjør ikke det revolt. Nei, men du dreng med deg en aura av en viss råkenergi inn i øynene. Ja, men det er det som gjør det oss, som har gjort oss mer og mer ekstrem. Ja, det er jo bra. Ja, tenker noe, da. Og... Kanskje får vi bekreftet en gig eller to til. Det hadde vært helt fantastisk. Alt. Det kommer til å bli bra, selv om vi har skikkelig drit og står fast på Saltfjellet og det er storm. Det kommer til å være bra uansett. Det kommer til å være bra, og vi kommer til å sitte og krangle. Dårlige ting, det er ikke... Ida, det finnes ikke dårlige ting. Bare det er en problem man møter på som man bare finner løsning på. I stedet for å fokusere på problemet. Det ble veldig blæ.